Jeg har følgende spørsmål til kunnskapsministeren. Ved ambulanseavdelingen på UNN det fortsatt ansatte som ikke har fått fullført sitt fagbrev, og som har tatt tverrfaglig eksamen etter Reform 94. Disse møter nå krav om å ta ny eksamen før de kan gå opp til fagprøve etter overgangen fra Reform 94 til den nye læreplanen til Kunnskapsløftet 06. Det vises til at faget ikke har endret seg i vesentlig grad, og at kandidatene derfor har de nødvendige forutsetninger for å kunne gå opp til fagprøven. Det mulig å gjøre unntak for denne gruppen, slik at de kan få gå opp til fagbrev basert på tidligere avlagt eksamen? Statsråd Kristin Halvorsen, vær så god. Ved innføringen av Kunnskapsløftet ble både innføringstakten for det nye læreplanverket og overgangsordninger fra tidligere læreplaner til Kunnskapsløftet regulert i forskrift og opplæringsloven. Innføringen av Kunnskapsløftet i videregående opplæring startet skoleåret 2006-2007. For å gi elever, lærlinger og praksiskandidater god tid til å avslutte fagutdanningen som var påbegynt i Reform 94, ble det utarbeidet utvidet tidsfrister for dette. Fristen for avleggelse av fag- eller svenneprøve etter Reform 94 gikk ut 31. desember 2011, jf. forskrift og opplæringsloven, paragraf 24-7 tredje ledd. Hovedregelen da at de elevene, lærlingene og praksiskandidatene som skal avlegge fag- eller svenneprøver fra 1. januar i år, må gjøre det etter Kunnskapsløftet. Regelverket åpner likevel for å kunne gi dispensasjon fra tidsfristene, jf. forskriftens paragraf 23.1. For at slik dispensasjon skal kunne gis, må det foreligge særskilte tilfeller. Jeg skal forsøke å si noe om hva som har vært ansett som særskilt tilfelle, men først og fremst fastslå at et samlet unntak for ambulanseavdelingen ved Universitetssykehuset i Nord-Norge ikke kan gis. Det krav til at de nevnte særskilte tilfeller må vurderes individuelt for hver enkelt person. Det Utdanningsdirektoratet som har gitt myndighet til å innvilge dispensasjon. Kunnskapsdepartementet klageinstans i slike saker, og jeg må derfor være noe varsom med å si hva jeg vurderer som muligheten for dispensasjon for de ansatte ved ambulanseavdelingen i Universitetssykehuset i Nord-Norge, fordi jeg jo eventuelt skal vurdere klager. Generelt praksis at dispensasjonsbestemmelsen anses som en snever unntaksbestemmelse. Det må godt gjøres at det foreligger en slik særskilt grunn som bestemmelsen krever. Eksempler på særskilte grunner som kan føre til dispensasjon forhold som svangerskapspermisjon, sykdom eller andre uforutsette hendelser som kandidaten ikke kan lastes for, og som har ført til at det ikke var mulig å få avlagt fagprøve før fristen. Sykdom må dokumenteres i form av erklæring fra lege eller lignende. Dispensasjon kan også vurderes for kandidater som har gått opp til fag- eller svenneprøve og fått ikke bestått. Disse har rett til å gå opp til ny prøve etter forskriftens paragraf 362. Utdanningsdirektoratet har også gitt noen dispensasjoner fra kravene til teorieksamen etter Kunnskapsløftet. Etter forskriftens paragraf 3.5 andre ledd skal praksiskandidater ha bestått en egen eksamen før de kan gå opp til fagprøve. Denne skal være etter gjeldende læreplanverk, altså Kunnskapsløftet. Denne bestemmelsen det også gitt dispensasjon fra, da også i særskilte tilfeller, jf. forskriftens paragraf 23.1. Utdanningsdirektoratet har gitt noen dispensasjoner der teorieksamen etter Reform 94 og etter Kunnskapsløftet ikke var endret i vesentlig grad, slik at man kunne anse kandidatene for å ha vist den kompetansen teorieksamen etter Kunnskapsløftet skulle prøve. I de sakene fikk personene gå opp til fagprøve etter Kunnskapsløftet, men med teorieksamen etter Reform 94. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, Dette åpenbart voksne ufaglærte som har bestemt seg for at de skal skaffe seg eller formalisere den kompetansen som de har opparbeidet seg gjennom å jobbe i tjenesten en stund. Og jeg vet jo at UNN som arbeidsgiver veldig opptatt av at de skal få 100% faglært arbeidskraft også på dette området. Det presisert, og det sagt her at det ikke vesentlige forskjeller mellom den gamle læreplanen og den nye, sånn at i så måte så det litt uforståelig at man ikke skal kunne gå opp til fagprøve uten å gå opp til ny eksamen. Og det jo også sånn at det arrangeres jo eksamen bare, etter det jeg har forstått, i desember, sånn at de som nå klart å gå opp til fagbrevet
til fagprøve nå, må vente et helt år. Altså, de kan ikke nå få gå opp til fagprøve før i begynnelsen av januar i 2013. Men forstår jeg statsråden sånn at det må i så fall søkes enkeltvis? Statsråd Kristin Halvorsen, vær så god. Ja, som jeg sa i mitt svar, de dispensasjonene som er gitt, de er gitt på individuelt grunnlag. Men jeg gikk jo også igjennom det som er et tema i spørsmålet fra representanten Aspaker, men som jeg ikke kan gå inn på, fordi jeg kan ikke forskuttere en eventuell klagebehandling. Det er spørsmål om hvorvidt det er store endringer når det gjelder den teoretiske delen fra Reform 94 til Kunnskapsløftet. Så det jeg vil anbefale, det er at de søker om dispensasjon, og så skal jo vi behandle det, eller bruke det lovverket og de forskriftene vi har så fleksibelt som mulig, sånn at voksne folk som har et ønske om å avlegge fagbrev, at vi skal behandle dem så rimelig som mulig i forhold til det regelverket vi har lagt opp til. Elisabeth Aspaker, vær så god. Ja, jeg takker statsråden for det svaret, og det skal jeg formidle tilbake til UNN og den avdelingen som har tatt opp denne problematikken for meg, for de hadde jo faktisk ganske mange. Det er en stor avdeling, men allikevel så er 10-15 er jo ganske mange personer det her gjelder, og så får vi håpe at man finner en minnelig løsning på problemet. Kristin Halvorsen. Jeg har ikke behov for noe mer kommentar til dette.